Hei og velkommen til Kanskje vi gjennomfører. Jeg er Ozan, som er min kjære gjest i dagens episode. Vi spiller Tekken 3. Og vi spiller nå som Brian, som er en cyborg-ting. Ja, en cyborg-slash-angel-slash-mutant-slash-Hugh-Jackman. Nettopp, han er slett Hugh-Jackman. Jeg nekter å kalle han Wolverine, han er Hugh-Jackman. Ja, han er Hugh-Jackman. Har du sett den nye traileren? Eller den nye Wolverine-filmen? Nei. Ikke det? Den er jo sånn kjempeannerledes. Det er jo ikke en actionfilm i det hele tatt. Ikke den drama med Wolverine. Yes. Wolverine, hva skulle du gjøre mot meg? Jeg vet ikke. Jeg følte meg litt rar. Wolverine bare går... Jeg vet ikke hvordan jeg skal parodere dramafilmer. Hvordan kunne du ligge med søsteren min, Wolverine? Fordi jeg visste ikke, jeg var forvirret. Ching, så tar han ut. Ching. Hva er det han tar ut da? Når du sier ching. Han tar ut klørene bak handen sin. Nettopp. Og så tar han fram penisen. Og så tar han fram penisen. Ikke sant? Ching! Ka-ching! Og Wolverine, hva gjorde du det? Det er Anna. Så dette er Anna. Det er søstra til Nina. Jeg vet ikke, en form for bekjent i alle fall. Og det er akkurat samme med Moset, det er bare en annen skin. Ja, ok. Men det er forskjellige valgbare karakterer. Ja. Ja, så ja det er, jeg synes alt er så rart. Det er så... Det slår jeg som litt sånn billig. Det er ganske billig, ja. Fordi at det er bare en ny skin. Hun har ikke egne skills, tror ikke jeg. Det kan jeg det ta feil. Men ja. Vi unlocker henne forrige episode, tror jeg. Ja, det gjør vi. Da som Dan Jack. Det gjør vi. Så nå begynner vi å nærme oss den delen. Ah! Hvor... jeg får bank av Heia, tydeligvis. Det er den delen vi nærmer oss. Har du liksom en favorittkarakter i Tekken 3? Jeg har så mange. Brian er faktisk ingen favoritt. Jeg pleier aldri å spille som han, men det er jævlig. Du gjør det jo jævlig bra med han. Ja, han slår og sparker ganske hardt. Hvem er det jeg liker? Sånn, bare design-messig, så liker jeg best Gon. Gon, ja. Ja, og så kan han fise. Det er jo... Stemmer det, det kan... Det kan det. Og du kan bare stønnlokke folk med den. Du kan stå og fise hele dagen. Holy shit, det er perfect ogre. Wow. Godt jobba. Men move-messig, jeg er ganske fan av... Jeg var ganske fan av Hoarang når jeg var liten, fordi at du trenger bare spamme X og B, nei, X og sirkelmann hele tiden. Ja, men hva skjer med Brian da? Du er jo varme, du. Og så sa du akkurat at du aldri har spilt sammen, eller er ikke noe glad i å spille sammen? Ja, fordi når jeg er med Brian, så bare sparker og slår egentlig, for han slår såpass hardt og sterkt. Men liksom, jeg kan ingen badass moves eller noe med han. Ok, så nå går han. Og det er bare, det er unleashet helt for jævelen. Han gir faen. Ok, du må kjøre den delen du kommer til å vite. Og boom, en tanks, han gir faen. Han driter i det. Han har sykt trange bukser. Han har malt seg halvt. Det er han faktisk, han har ikke på seg bukser. Han har tatuert på en slangekinn på underkroppen. Og boom. Crap, man, for en avslutning. Det var crazy. Ja. Så det som tingene hans, han har ikke noen crazy moves du kan bruke. Og nå har vi faktisk jo noe Heihachi. Hei! Hei, Hachi! Hei, Hachi! Og jeg begynner å glemme hvem det er vi har rundet og ikke rundet med nå. Du har ikke rundet det med Nina. Det har du ikke. Jeg er dårlig med Nina, men vet du hva? Let's do it. Og nå... Nå selekter jeg hun med trekant, så nå får hun den kule skinnen. Åh. Men lurer på om de andre også får det. De andre får det faktisk, hvis du selekter med trekant. Ja. Hvem skulle tro det? Okay, så vi har fortsatt høyere sko! Ta deg i skoene! Er du dum? Få på deg noe... Men seriøst, det er jo umulig å slåss med høyere sko. Det går jo ikke an. Det er umulig å gå med høyere sko. Ja. Oi, damn. Men det gjør tydeligvis jævlig vondt å bli sparket i trynene. Ja, og jeg trekker tilbake alt jeg sa. Det ser ut som det er fullt mulig. Altså, hun har mestret... Eller faktisk... jenter generelt. Altså... Vi tar det for gitt, men der går jo høyhelsko hele tiden. Ja. Nå vet jeg ikke hvem du kjenner som går med det hele tiden. Altså, hele tiden som i alle fall... Åh, kan jeg gjøre? Hva, jeg kan ingen mos med henne, men alltid så tar hun av. Jeg liker at du får panikk for din egen karakters bevegelse. Åh, faen!
Jo, fordi at det så ut som hun hadde den i en sånn grab. Så av og til så må du trykke noe for at hun skal gjøre noe. Ja, ja, ja. Av og til så lar hun det bare gå. Det er King det, som har den der syke kombinasjonen. Ja, hvor man så, gjør det i sånn en halvtime. Så det har det faktisk prakket. Jeg husker ikke noe lenger, for det er helt umulig å huske. Men på Tekken 5 så er holy shit hva det gjør. Tøft. Wow, det var langt. På Tekken 5 på Tekken 5 så kan du, hvis du får tak i noen, så kommer ikke deg unna hvis du kan komboene. Men ikke må du bare kunne rekkefølge på alle knappene du må trykke på for å gjøre deg mosa. Du må også time det. Så det er ikke bare å trykke, du må liksom trykke på sånn X, B, trekant, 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 firekant, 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 X. Og det må du vente gjøre, ja. Litt, ja. B. Så du må få til, du må liksom få til, til en riff nesten, fordi på practice mode så kommer det en lyd hver gang du trykker på en knapp. Ja, så du kan høre på, og det er en grunn til det, fordi at noen moves skal faktisk ha en rytme for at du skal pulle opp mosa i tillegg til å kunne rekke følgen. Det er jo helt crazy. Så vi drev å prekke på det, og du kunne, King har de fleste mosa. Jeg tror du kan gjøre det i Tekken 3 også. Yeah. Bare grabbe noen og aldri, aldri let it go, så det heter. Huh. Har du sett Frozen? Ja. Du har sett den? Ja. Hva synes du om den? Helt ærlig. Helt ærlig, jeg synes det beste med Frozen er den kortfilmen der viser helt på starten. Jeg synes det var... Og det verste var... Jeg tok med vennene mine, og vennene mine digget Frozen forresten. Når, okay. I alle fall når den kom ut. Ja. Og, det var, det var dritbra. For, ok, jeg så den la med vennene mine, som jeg pleier å spille i band og sånne før. Og det er like, det har en ting med at de lærer seg alle Pocahontas-sangene og sånn. Hver gang vi drikker oss fulle, så synger de deg og alt sånt. What the fuck? Og så de digget jo filmen, fordi det var liksom mange bra sanger og sånne i den. Det er jeg veldig enig i. Ja. Fin musikk, altså. Ja, veldig så, fin musikk. Så musikkmessig er det en ganske bra film, men... så hva var det? Har jeg sett den to ganger? Jeg husker ikke historien nå, fordi... Jeg husker at jeg sa til deg... Det beste med dine filmen er den animasjonsfilmen på starten. Mm. Men det betyr at jeg må ha sett den før. Så nå begynner jeg å lure på om jeg kanskje ikke var med deg og så filmen den dagen. Jeg tror jeg hadde sett filmen med noen andre, og så sa jeg til deg, beste med filmen er kortfilmen på starten med... jeg tror det er den filmen med... det er noen 2D-greier blandet med 3D-greier. Det hadde gjort noe super innovativt. Jeg lurer på om dag og natt var en karakter eller noe sånt. Sola var med eller noe. Nå husker ikke jeg... Hva den handler om? Jo, men når du sier det høyt nå, det med sola og natt og sånn, så mener jeg husker noe. Ja, ja, sant. Det var et eller annet ganske innovativ og kul. Det var enten den filmen, eller så var det noe som handlet om Mickey Mouse og sånt. Og der også var det noe 2D-business med. Nå husker jeg det. Nå husker jeg det. Men dette var noe du så på kino. Ja. Så det er den kortfilmen som vises før filmen. Ja, og det ja. Er alt med i DVD-en og... Da vet jeg hvilken film jeg mener. Den er... dritbra, fordi det er jo sånn at karakterene som er, altså, skjermen er svart, så kommer det en karakter ja. Som er transparent, men du kan se en film gjennom karakteren. Ja, ja, det var det, ja. Ja. Ja, da vet så, jeg hvilken du mener. Jeg tror det var enten karakteren som er i 2D, og det du ser gjennom det er i 3D, eller så er det, ja, det karakteren er, som er i 3D, og det du ser gjennom det er i 2D. Stemmer. Da vet jeg nøyaktig hvilken du mener. Det er favoritten min av de kortfilmerne, og den var før Frozen, tror jeg. Okay. Og jeg bare, wow, dritbra, lurer på hvor bra filmen er, altså. Så jeg sa det til deg da, og de syntes ikke startfilmen var så bra. De kom tilbake. Ok, så vi var voksne menn da, fortsatt. Det er ikke så lenge siden Frozen kom ut. Nei, det er ikke det. Så de to har vært på kino og sett Frozen. Så kjenner du ut og bare, hva faen også? Hva faen, du sa start første filmen var dritbra, og så sugde resten, men vi så den. Så du, første filmen var jo bullshit i forhold. Elsa var amazing! Motherfucker! Er det sånn vennene dine prater forresten? What the fuck, man? Skal vi gå? Skal vi gå? So what? Sa jeg. So what? Hey, so what? So what? men ok, av selve filmen, ja.
Sorry, jag blev distraherad av puppen. Det blev det sikkert. Jag visste inte vad jag skulle göra. Är det Hachi? Nej, det var inte. Det lignar. Och så ser du, det är sån, vad är det som sker? Vad är det som sker nu? Vem är det som dödde? Såg du beina till Anna? Sa du det? Sa du det också? Kanske det är inte så lätt att gå i hög hela skolan likaväl. Nej, oj, oh, wow. Wow. Fuck you, bitch! Åh, ja, okej. Wow, drama at second. Det är mad drama. Och jag likar att av och till när du runda spelar med en karaktär så handlar det om att det är med i Tekken Tournament och det är amazing. Men så andra bara drit i det. Det är bara en dag i livet där. En dag i livet till Nina och Anna. Sån som Gon. Oh, herregud. Ja, Gon. Jag pleade runda spelet och så bara show på den filmen. Ja, de bara stod i bakgrunden så jag gjorde läxor och sånt. Ja. King har du inte rundat med. Okej. Okay. Jag kan ingenting som King, men låt give it a shot, låt göra det. Jo, men du kan ju hela den där wrestling-momenten. Nej, jag drev och prackade på det, men... fordi jag tror inte... Låt bara se. Jag lurer på om det inte är något sånt... disgraceful kick. Hur kan du kicka någon? Kan du gracefully kicka någon? Här, ta den! Ding! disrespectful king. Disrespectful king. Eller utaknämlig kick. Det så det vart. Men jag tror kanske det passar sig att lära sig nya moves i nästa episode. Kanske vi genomför det. Tror du det? Jag tror det kommer att passa sig utmärkt. Då kör vi på med det. Tusen tack för att ni så på den episoden av Kanske vi genomförer, och så ses vi i nästa episode. Ha det! Tusen hjertelig takk for at du så på denne episoden av Kanskje jeg gjennomfører, og som vanlig så setter jeg veldig stor pris på en like, tommel opp, del, kommenter, alt det greiene som YouTube forteller meg at jeg skal fortelle dere. Tusen hjertelig takk for at du så på. Ha det bra.